Norske Omer Batti stiller nå opp for første gang etter å ha holdt en lav profil I mange år. Og det for et norsk gratisblad. Lilian, som også jobber som produsent for Maurice, veldig fornøyd med at de har fått jobben med å ta de helt unike bildene. Hei, Omer. That's my new man. Oh, you're looking at the pictures. Woo! Yeah, happy? Amazing. Yeah. I'm blown away. It's a new image. Mm-hmm. Rough and tough. This yeah. caught me off guard. Yeah. Really? I knew it was going to be good, but this is like, wow. Mm-hmm. They could do that as a double page spread in the middle. What are you doing, taking phone calls? Looking at the bloody shots here. Yeah. No, he's busy. He's got all the girls lying around. No. I know what it's like to be 22 and hot. I remember, it's only 360 years ago, but those were the days. No, but I tror denne der, de ville der ville være en veldig sterk positiv, en veldig seriøs blad. Under minneseremonien etter Michael Jacksons død I fjor, satt Omer Batti på første rad sammen med Jacksons familie. Medier over hele verden spekulerte I om Omer var superstjernens hemmelige sønn. Altså, jeg tror han sønn til Michael Jackson, men det jo bare han som vet sikkert om det. Og mora da. Men han har det kjedelige og det fantastisk spirituelle som jeg synes Michael Jackson hadde over seg. Og det har den gutten det. Holder du på med det stedet, eller? Ja, jeg jobber med musikk nå. Ja? Så får jeg opp hjemmesiden min om to uker stig og sånt. Ja, vel? Da må vi få hjemmesideadressen din og sånn, du får e-post til oss. Så vi kan liksom følge med I karrieren din fremover og sånt. Jeg jo naboen deres her, så... Ja, du naboen, du bare bor oppe I en sino, du vet du. I dag bor Omer med sin norske familie på godset til Jacksons foreldre I Los Angeles. Langt fra leiligheten hjemme på Holmlia I Oslo. Vet du hvor Holmlia er? Nei, Holmlia. Oslo. Holmlia. Holmlia liksom på utsiden av Oslo. Holmlia. Ja, vet du hvor Holmlia? Nei. They call that kind, it's kind of like, they call it the Norwegian ghetto in a way. It's not a ghetto, but it's like... Norwegian ghetto? Yeah, it's like... Kommer du faktisk til Oslo? Ja. Ah, see the film. Det var ny informasjon, ja, jeg visste ikke om det. Derfor må presen, you gotta represent with something like that. Ja, men det jo røttene dine da. Hamlige. Ja, stolte hamlige.